Hei hei! I dag er det torsdag, og vi har positivitetsuke. Jeg føler litt at jeg er en spesiell positiv person. Egentlig så føler jeg at nordmenn generelt ikke er så spesielt positive. Men i denne videoen skal jeg være positiv. Liksom det beste i verden da, altså på en måte beste følelser. Så jeg kan egentlig bare begynne. Den første beste følelsen er når du har måttet på do så lenge, og du endelig får gått på do. Åh, det er så deilig. Eller når du føler du har brukt pengene dine på en fornuftig måte. På ja, et eller annet som er fornuftig. Det er også en skikkelig god følelse. Det har vært en skikkelig lang vinter, og så det endelig har blitt vår, og så kommer sola ut. Så kan man liksom sitte ute og på en måte sole seg. Åh. Det er skikkelig, skikkelig deilig å bare kjenne sola på ansiktet. Og smake årets første norske jordbær. Også det å gjøre noen veldig glad uten at du egentlig prøver på å gjøre dem kjempeglad. Så er det det å ha øvd på noe skikkelig lenge. Enten det er å lære deg et instrument, og lære deg å ta salto, og ha øvd skikkelig hardt på en prøve, og så plutselig så klarer du det, eller du får sekser på den prøven eller et eller annet. Det er så, så deilig. Eller det at du forventer å få en skikkelig dårlig karakter på en prøve, og du bare gruer deg til å få igjen prøven, og så får du en skikkelig bra karakter. Det er skikkelig sånn god følelse, fordi ja, jeg føler i alle fall at det er bedre å tro at man får dårlig og heller bli overrasket enn å tro at man får bra og bli skuffet. Og så er det det å våkne opp på bursdagen din, eller våkne opp på julaften, eller på første juledag. Alle de dagene er skikkelig sånn gode dager. Og så er det det å ha jobbet veldig, veldig hardt med noe. Sånn som jeg som en YouTuber, hvis jeg har jobbet veldig hardt med en video, og redigert veldig mye på den, og jobbet veldig hardt med den da. Og så får jeg god tilbakemelding. Det er skikkelig, skikkelig god følelse. Og det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Eller den følelsen etter at du har vært og trent, eller løpt, eller gjort et eller annet ja, fysisk aktivitet med kroppen din, som du har gjort deg skikkelig sliten. Så kommer du hjem, og så tar du en lang dusj, og så spiser du et eller annet sunt. Jeg synes det er en skikkelig fin følelse, fordi da føler jeg meg skikkelig stolt. Da er jeg sunn. Og den siste godfølelsen, som jeg har hvert fall kommet på nå, det er helt sikkert så mange flere, men det er når du har vært ute en lang dag, når det er kaldt ute, altså på vinteren, så kommer du inn, og så tar du en lang dusj, eller et eller annet bad, og så sitter du foran peisen eller noe, og så tar du kakao og bare gjør alt mulig som er varmt. Åh, det er skikkelig deilig. Så det var denne videoen her. Jeg håper du likte den. Selv om det bare var at jeg sitter her og ramser opp gode følelser. Hvis du likte den, så gi den en thumbs up. Det gjør meg veldig happy. Sjekk også ut min egen kanal. Jeg har en giveaway der, hvor du kan vinne noen ELF-produkter. Så sjekk ut den videoen, og så snakkes vi neste torsdag. Ha det!